I år markerer vi at det 10 år siden grensebordbeviset ble innført. Grensebordbeviset helt unikt I europeisk sammenheng, og her fungerer det godt. Vanligvis trenger man visum for å krysse den norsk-russiske grensa, men for grenseboere I denne regionen så holder det med et grensebordbevis som gir deg tillatelse til å reise til nabolaget. Kafé, de koser seg, handler litt, treffer venner, treffer familiemedlemmer, og kanskje kjøper de en liten bukett med blomster som det lov å ta med seg hjem. Når vi opptatt av å markere at det 10 år siden grenseboeravtalen ble implementert, så det jo ikke bare fordi at det en fin avtale, men fordi det muliggjør god aktivitet over grensa mellom nordmenn og russere her I Norden. Og I år markerer vi grenseboerbeviset fordi det bidrar til samarbeid, tillit og kunnskap I vår grenseregion.